alle sammen, velkommen tilbake til Tech It med Marius. Oss. Yes. Går det. Ja, Max, hva skal vi gjøre i dag? I dag så skal vi ha det litt morsomt, fordi i inventoren min så har jeg veldig mye red matter og dark matter. Jeg kan ikke se inventoren. Nei, vi kan legge det inn her, vi. Oi! så det aller først... Lite. Du kan ta dark matter. Alt? Ja. Og så kan du lage to... det var fullt der. Den er det ikke da. To vanlige fulle armors. Sånn som du ville laget med diamant. Ja. To stykk? Ja, to av hver. Og da hele settet, sant? Ja. Så hvis matten... Og så er det ikke stackable, nei. Matten min stemmer, så skal vi akkurat ha nok. Ja, jeg tror vi skal ha nok. Så nå skal vi ha ti til? Ja. Ja. Da har vi i hvert fall to full set. Og så kan du ta red matter. Ja. Denne videoen her kommer til å bli veldig kort, folkens, bare sånn at dere vet det. Vi har veldig dårlig tid på oss denne uka her. Neste uke vil bli en vanlig Tech-episode, da. Ja. Der, ja. Red Matter Helmet. Nice. Nå tror jeg du gjorde feil siden du lagde to stykk, men det var meningen. Men akkurat den skal vel... Ja, sånn skal det være. Du kan vel kanskje ikke gjøre så veldig mye feil nå. Siden du må ha den dark matter rustningen, og så har du bare to av dem. Ja. Men ja, bare sånn at dere vet, folkens. Jeg tror FIFA-videoen min på mandag blir utsatt til tirsdag nå igjen. Fordi jeg skal gjøre veldig mye til mandagen, dessverre. Men forhåpentligvis så går det greit. Ja da. Jeg skal i hvert fall leve med da. Ikke sånn. Kanskje overst, faktisk. Sånn, ja. Der har vi vel to fulle set med Red Matter Armor. Ja, det har vi. Fordi det vi skal lage er Infernal Armor, Abyss Helmet, Gravity Greaves og Hurricane Boots. Vet vi holder på med Quantum Suiten og sånn, men... Oi. Det er buksene jeg bugget på den, ja. Ja, jeg fant ut av det. Hvis du tar av deg... chestplaten, så ser du buksene. Det er litt bugga. Det er litt bugga, ja. For buksene blir som en vest. What? Ja, ikke sant. Men ja, og den Infernal Armoren krever en hel Red Matter Armor. Så i neste episode da, så skal vi fikse dette her med Clane Stars og hele pakka som er faktisk helt... Amazing. Ja, og det tar lang tid å lage det, så det blir Benny Hill på sitt beste. Du får inn og hente tingene dine i crafting table, da. Kanskje lurt å ha automatic crafting table. Kanskje det. Red matter, og... Oi, og red matter. Supert. Gjør noen oss uten min i... my personal safe. Oi, jeg tror faktisk jeg skal gå med Red Matter-suiten i stedet for. Men vent litt. Hva er egentlig fordelen med Red Matter-suiten? Blir den ødelagt, er egentlig spørsmålet mitt nå. Nei, kom her da. Hit me sometimes. Fuck, hvis du... Jeg er jo undying! Haha! Jeg mister ikke et halvt liv engang. Come at me. Oh! Jeg har fortsatt ikke mistet noe durability, da. Til og med, da. What? Mister du liv? Nei. Nei, jeg har faktisk amazing sverd da, med sharpness 2. Ja, jeg har... sharpness 1. Nei, mann. Vi bør kanskje begynne å lage våpen også med... Ja, hvorfor regner det så ille nå? Jeg synes vi ikke hørte hverandre.
Dumme regn. Ok, vi jukser fordi regn er plagsomt når vi filmer. Jeg har ikke lyd på Minecraft, sa jeg funnet ut. Ja, tydeligvis veldig høyt. Oi, kan sette det til 5. Nei. Sorry for dårlig lyd i denne videoen. Jeg kom på at jeg har feil lydinnstillinger for rekorder. Nei, Marius da. Så... jeg slipper okay. I hvert fall å synke da. Men skal jeg bare lade opp? Jeg kan ikke det. Den kan jeg lade opp. Var det sånn at vi ikke kunne lade opp Quantum Suits i den her, kanskje? Jeg vet ikke. Ja, vi skulle vel kanskje oppgradere den her til MFSU, fordi vi kunne, da kunne vi lade Quantum Suits. Ja, det var noe sant. Da skal jeg bare løpe ned og så lade opp bootsa mi nå, så jeg har en fullladet ekstra armor også. Nå har jeg lært meg passord igjen. sånn. Kanskje vi kan ta oss og fikse det at vi er oppgradert til MFSU eller noe off-cam til neste episode også. Ja, for at MFSU det tar jækla lang tid å lage. Ja, og så må vi inn og tulle med alle de kablene her, og det har dere vel sett. Ja. Endre på noe Transformers hele pakka. Men ja, det var den korte videoen i dag. Ikke 10 minutter engang. Men ja, tusen takk for at du så på. Og du får kose deg på hytten. Ja, nå er jeg på hytta. Nå sover du sikkert. Men, ja. Ja. Så blir det litt infovideoaktig. Men jeg håper det går bra. Ja, jeg vil nå ikke si infovideo for at vi lagde noe. Den er awesome suiten. Ja. Eneste at du ble helt rød, unntatt beina. Ja. Så ja, legg inn en like om dere likte denne videoen, ja. Del den med venner, alle vennene dere vet om. Hvis ikke dere har venner. Hvis dere ikke har venner, skaff deg venner, og så del dem med dem. Ja, for du kan ikke ha en venn. Det går ikke, det blir for dumt. Nei, internett er min venn. Ja. Men nå begynner han, som dere vet så godt hvem er. Og bråke, så vi får bare avslutte. Ja. Så vi prekes i neste episode. Ha det bra. Vi prekes. Ha det. I seek you out. Flay you.